Ja, litt teknisk informasjon for de av dere som på jobb. Jeg har tatt opp bare spørsmålet som gjelder de to gruppene det snakker om, altså helsepersonell og journalister. Det finnes mye mer i undersøkelsen, det ligger ute på nettet for mediedagene for de av dere som på jobb. Der kan dere finne hele undersøkelsen og bakgrunnstallene. Likevel er det utrolig mye informasjon som jeg går gjennom dette med hurtigtogsfart. Slik at tall og sånt kommer jeg ikke til å lese, men det refererer jeg til at dere kan selv gå inn på hjemmesidene og se på displayene etterpå for de konkrete tallene. Men la meg si noe først når det gjelder forholdet mellom helsepersonell og media. Det er jo slik at få områder enn helsejournalistikken er befestet med flere myter og fordommer som helsepersonell og journalister har mot hverandre. Og en samfunnsvitenskapelig undersøkelse vil jo alltid enten bekrefte at fordommen er riktig, eller avkrefte fordommer. Min liberale sjel tilsier jo at jeg som samfunnsforsker gleder meg når vi avkrefter fordommer. Men min litt ondskapsfulle vestlandssjel fryder seg mer når vi bekrefter fordommer. Jeg er redd at vestlendingen i dette tilfellet overvinner liberalene. Men vi har altså for det første noen spørsmål om interesse for helsestoff. Der ser vi jo at vi spør om folk mener om det er for lite eller for mye helsestoff i norske medier. Og vi ser jo da litt interessant nok at leger og redaktører og journalister de har omtrent en lignende oppfatning av at det er helsestoffets behandling, det er kanskje litt for mye helsestoff, men sykepleiere og publikum, de synes for så vidt at det er for lite helsestoff, altså de har en større andel som mener at det er for lite helsestoff. Det er en viss forskjell der, det er liksom legene handler sammen med journalistene, og sykepleierne handler sammen med publikum. Og det er en forskjell på de to disiplinene, eller to deler av helsesektoren som vi skal komme tilbake til. Hvor stor interesse har man for ulike typer helsestoff? Sykdommer generelt er vel ikke overraskende at helsepersonell er veldig interessert i helsestoff. Selv om de ikke liker helsestoff i avisene, så er de likevel interessert i det. Når det gjelder helsepolitikk, så gjelder det så mye mer ut. Helsepolitikk er godt stoff. Det mener både journalister, redaktører og helsepersonell. Publikum er kanskje de som er minst interessert, men i alle grupperne så er det relativt stor eller svært stor interesse for helsepolitisk stoff. Når det gjelder livsstil og en trening, så er det litt interessant å legge merke til at legen og journalisten er like lite interessert i trening. Men sykepleiere og publikum er mer interessert i trening, sammen med redaktørene. Jeg lurer på om det er sammenheng med hvor stor sannsynlighet du har for å delta på Birken, eller hva det måtte være for noe. Så har vi disse vanskelige spørsmålene om kjendissykdommer. Den og den ga sykdommen et ansikt. Der lyver jo folk. Her tror jeg selv ikke på tallene. Folk sier at de ikke er interessert i det hele tatt. Sannheten er jo at de er interessert. Men vi ville fått det samme utslag om vi hadde spurt folk om de var interessert i naboens sexliv. Vi har jo også et mål her med spørsmål om tiltro til de mellom yrkesgruppene. Altså yrkesgruppenes gjensidige tiltro til hverandre. Her har vi altså spørt hvor stor tiltro har journalistene til de ulike yrkesgruppene. Og vi ser jo da at det er nok så stor og svært stor tiltro til de to mest positive svarene. Det blå er det nok så, rødt er svært stor tiltro. Og vi ser jo da, det er litt overraskende resultatet, at journalister og redaktører har svært stor tiltro til journalister. Mens publikum med sånn passet tiltro, og legene har veldig liten tiltro til journalister. Når det gjelder redaktører er det kanskje litt bedre, men redaktørene har jo veldig stor tiltro til redaktører, i alle fall. Sykepleierne derimot synes alle å ha tiltro til, med unntak av legene, som har noe svakere tiltro. Og legene har jo alle tiltro til. Vi er jo alle redde for å dø, selvfølgelig, så vi tør ikke annet. Så gjelder jo altså spørsmålet om hvordan vil du beskrive journalister generelt.
altså spørsmål om journalister mer opptatt av vinklingen av innholdet. Det synes jo folk stort sett mener passer. Leger synes i særdelighet at det passer at journalister er mer opptatt av formen innhold, vinklingen innhold. Journalister lar seg lett påvirke. Ja, det mener jo publikum faktisk. Det mener legene at journalister, sykepleierne i noe mindre grad, men stort sett har man den oppfatningen at journalister er påvirkelige. Journalister er stort sett etterrettelige. Ja, publikum synes det, men leger og sykepleiere synes det ikke. I alle fall i langt mindre grad. Der er det mye mer preget av at ikke at de mener de uetterrettelige, men de svarer typisk, nei, vi vet sannelig ikke. Er de etterrettelige? Nei, vi vet ikke om de er etterrettelige. Altså, det er ikke å vite om de er etterrettelige, det er en slags tvilsreaksjon blant helsepersonell som her gjør seg gjeldende. Hvordan mener du at mediene generelt dekker saker innenfor helsesektoren? Og her er det jo litt interessant å legge merke til at saker innenfor helsesektoren, det er jo dette med at hva er du mest enig med? Altså, det som både leger og sykepleiere synes å være enige om, det er at journalister skriver stort sett for å selge. Det er for å selge de er opptatt av. De andre årsakene, de andre måtene dekker stoffet på, har en mindre oppslutning. Men det er helt opplagt at man er opptatt av det, man ser på det kommersielle siden av saken. Og så til syvende og sist, kanskje det verste for journalister og mediebransjen. Hvor stor tiltro har du til medienes dekning av forholdet i helsevesenet? Der er det en kategori som mangler, nemlig svært stor tiltro. Der er det 1% av sykepleierne som har svært stor tiltro. Det beste man har er nok så stor tiltro. Og det er altså bare 13% av legene som har, og bare 21% av sykepleierne som har. Stort sett så har disse gruppene mistro, eller er likegyldig til dette. Altså poenget er at tiltroende, positiviteten, er bortimot fraværende. Altså en av 5 sykepleiere har tiltro. 1 av 8 leger har tiltro. Det er jo rimelig dårlige tall når det gjelder medienes tiltro i helseprofesjonene. Dere har muligens fått opplagstall, og dere har muligens talt pasientenes sak, men dere har ikke vunnet profesjonenes respekt. Vi har jo da også spørsmål til de ansatte i helsesektoren generelt. Her er jo det da spørsmål om taushetsplikten. Og det er ikke så veldig interessant, skal hoppe fort over det, for det viser jo egentlig at taushetsplikten står sterkt blant både leger og sykepleiere. Det er en relativt liten andel som mener at den er for streng. Men stort sett er det massiv oppslutning om taushetsplikten. Så er det et spørsmål om man har kommet til situasjoner der det kunne være formålstjenlig å bli unntatt for taushetsplikt. Det mener jo da av og til er et svar som er interessant. Sjelden er det normale. Slik at av og til er det nok noen som føler at det har vært en hemsko med taushetsplikten. Men jeg tror egentlig ikke at det er taushetsplikten som er problemet. Jeg tror at problemet ligger mye mer på et annet felt. Nemlig i forhold til dette at man egentlig ikke tør å uttale seg av hensyn til sine egne kolleger. Man vil ikke stå frem som lege blant leger, og stå frem som lege blant sykepleiere. At det foregår en slags feighet innen de profesjonene, som hemmer mye mer kommunikasjon med mediene enn hva taushetsplikten gjør. Når pasienter klager på medisinsk behandling, vil de kunne be om at helsepersonalet blir fritatt for taushetsplikten. Her ser vi en interessant kontrast. Flertall av legene ønsker ikke å bli fritatt fra taushetsplikten, men sykepleierne kunne tenke seg å bli det, hvis pasienten var enig med det. Mener du at noen sykdommer som samfunnet er mer opptatt av medien enn andre sykdommer? Og her er det jo veldig klart at helsepersonell reflekterer det stoffvalget som mediene har. De har en adekvat oppfatning av at kreft blir mest eksponert, at hjertekar kommer på annen plass,
Og så kommer liksom en del de andre sykdommene på en klar lavere plassering. Psykiatri kommer på tredje plass i oppmerksomheten, og det er jo fordi at psykiatri har vært mye på den politiske dagsordenen. Men det som er interessant er at vi har også spurt dem om prestisje til de samme sykdommene. Mener de at sykdommer har høyere status innen det medisinske miljøet? Og her ser vi jo en annen bilde. Hjertekar har høyere status både blant leger og blant sykepleiere enn hva kreft har. Og psykiatrien som kommer på tredje plass når det gjelder medias oppmerksomhet, det er fremdeles bånd i bøtta når det gjelder intern prestisje. Altså hvis du skal ta spesialiseringskurs i medisin, så over valget mellom å bli hjertekarspesialist og psykiater, så velger du hjertekar fremfor psykiatri. Og det nytter ikke hvor mange milliarder regjeringen bevilger til at det skal være ungdomspsykiater i alle kommuner. Hvis prestisjen til psykiatrien er så lav, kan man kanskje si at Breivik-saken ikke akkurat var en reklame for psykiatrien heller. Så er det endelig spørsmål til journalister som dekker helsesektoren, altså bare til helsejournalister. Her ser vi jo da et spørsmål om hvilke kilder man anvender. Og det som er interessant er at dette bildet viser at helsejournalistene anvender et veldig bredt spektrum av kilder. Det er riktig nok slik at pasienter og pårørende er den viktigste kilden. Men det som slår meg, som er vant til å lese denne typen tall, det er jo at de ulike kildene, altså inklusive kommunikasjonsmedarbeidere, administrasjonen, de har ganske høy prosentandel av helsejournalistene som oppgir et mangfold av kilder. Det er ikke slik at publikum, pasienter og pårørende skiller seg ut. Det kan man få inntrykk av, for det er at vinklingen i helsestoffet veldig ofte Olsen som fikk for sen behandling. Men det er ikke sikkert at det er Olsen og de pårørende som har sagt, gitt informasjon. Informasjonen kan journalisten ha fått fra de andre kildene. Det som overrasket meg her var egentlig at helsejournalistene hadde en veldig jevn profil på innhentingen av kilder. Mer institusjonell enn jeg hadde forventet. Så det er spørsmålet om det har blitt lettere eller vanskeligere å kontakte helsevesenet i de siste 10 årene. Og her har vi jo da et problem som jeg ikke er sikker på skyldes leger og sykepleiere, men som skyldes måten sykehusene administreres på. Rett og slett, det er et svært stor andel ut av de som har en mening om dette blant helsejournalistene, som mener at det blir vanskeligere å få ut stoff nå enn for 10 år siden. Man kan jo si at vanskeligheten har økt i takt med antall informasjonsmedarbeidere i helsesektoren. Men en annen problematikk man skal være klar over, det er noe som gjelder generelt i offentlig sektor, at administrativt ledende personell, altså personell som selv ikke er profesjonelt personell, altså, for å si litt populært, blåruss i ledelsen, som ikke er kompetent medisinsk faglig eller faglig på andre områder, de har en tendens til å bli sin ansatte munnkurv. De ser at rådmenn gjør det i kommunen og overfor sine ansatte, og jeg tipper at sykehusdirektører driver på med den samme driten. Nå er jo derfor poenget det at det er faktisk grunnlovsstridig å gi sin ansatte munnkurv til å uttale seg om ting de har greie på, med mindre det dreier seg om direkte bedriftshemmeligheter. Her er det en utrolig ille praksis som foregår, og der egentlig profesjonelle helsemedarbeidere og journalister burde ha felles interesser og få slutt på det svineriet som heter grunnlovsstridig munnkurv, som skal dekke inkompetent ledelse. En leder som ikke er fagmann vil veldig ofte dekke sin manglende faglighet ved å nekte fagpersonellet sitt å snakke. Det skjer i kommunene, det skjer i politiet, det skjer i forsvaret, og det skjer også i helsevesenet. Dette må det bli slutt på. Vi må tilbake til den tiden at fagfolkene har lov til å uttale seg uten at sjefen skal kunne nekte det. De er norske borgere og har den samme ytringsfrihet som alle andre har, ifølge grunnloven. Og det er ikke bare meg som mener dette, det mener jeg og meg også, sivilombudsmannen. Det ofte hender det at helsepersonellets taushetsplikt skaper problemer når du skal dekke en sak. Av og til, sier journalistene. Ikke som oftest, men av og til. Altså denne taushetsplikten er blitt liksom en sånn symbolsak.
tror jeg. Det som jeg tror er viktig er denne her munnkurven, og kanskje redsel for å stikke seg frem blant egne kolleger. Altså selvsensur og sensur, vil vi kanskje kalt det, hvis det hadde vært pressefolk som hadde vært utsatt for det samme som helsepersonell utsatt for. Det foregår altså både sensur i form av munnkurv og selvsensur i form av jantelov innenfor denne sektoren. Da skal jeg overlate til å la disse berømte fagfolkene få snakke litt. Legenden Frank Aarebrot, han skal komme tilbake straks. Tar du kakken med deg, Frank? Det fint. Ja, det kan du gjøre. Passe på litt. Skal vi se på hovedtallene som, som Frank har presentert her i undersøkelsen, og til å hjelpe oss til å fokusere på deg, så skal vi få opp da debattantene, som er allmennlege Jørgen Skavlan. Vær så god. Så har vi Nina Hoppestad, som er da fylkesleder for Sykepleierforbundet i Rogaland. Og så synes vi det er veldig flott at Dagbladet er her, nyhetsredaktør Frode Hansen. Og ifra alle medier, ansvarlig redaktør Ingrid Skogrand. Det var ingen som tok den at det var flott at Dagbladet var her, men det er greit. Når vi ser på hovedfunnet her, så er det et hav av mistillit mellom helsepersonell og journalister. Leger sier jo ofte at han er for uvitenskapelig. Er dette en av årsakene? At det er for mye om fedme og gikk ned 60 kilo enkelthistorie? Eller er det dette som er da hovedårsaken til at det er mistillit, skremsel, journalistikken? Som Frank var inne på, så er det jo kanskje overraskende at så mange av leger og sykepleiere har nok så stor tiltro. Men hvis vi spør nærmere går inn i tallene, så ser vi her at kun 1% av legene har svært stor tiltro til journalisterne. Og Jørgen Skavlan, hva er årsaken til det? Ja, hadde det vært et enkelt svar på det? Det er det ikke. Men for å begynne å si det på følgende måte, la oss huske en ting at helse, som vi da dette dreier seg om, det er i og for seg ikke noe som sitter i et kne, eller i en diabetes, eller i en hjertesykdom. Helse er en opplevelse. Helse er en intellektuell opplevelse, hvordan vi alle sammen opplever oss selv. Okay? Det er det som er helse. Du kan være så syk du vil, men du kan ha helsa i behold for å si det på den måten. På den andre siden så er det faktisk da slik at når vi vet at vi tilhører et land med et av verdens aller beste helsevesener, uansett om det er en ren tilfeldighet, om du amputerer riktig ben en senkveld på Haukeland, så er det fortsatt et av verdens aller beste helsevesener. Så det er snakk om hvordan vi opplever oss selv, ikke sant? Og i dette perspektivet så vil jo den mediedekningen vi i hvert fall da som fagfolk opplever være ekstremt negativisert. Og negativisert helseinformasjon er med på å skape dårlig folkehelse. Så det jeg tror mange av oss vil oppleve er at veldig mye av den journalistikken vi ser er veldig tabloidisert, til dels uetterrettelig, og dermed er med på å skape dårlig folkehelse, i motsetning til hva kanskje avisen selv vil forfekte. Er det Dagbladet du tenker på da? Jeg tenker generelt, men i hvert fall spesielt Dagbladet VG. Jeg hadde et foredrag på noe som heter Helse- og mediekonferansen på Ullevål sykehus for noen år siden, og da hadde jeg et kvarter, det synes jeg er litt lite. Så jeg gikk på biblioteket, og så skannet jeg 120 forsider fra Dagbladet VG i løpet av halvannet år. Så puttet jeg de på en PowerPoint, og så gikk de over skjermen om hyggelige, flotte eventyr, og dødsbakterier på Svinesund og killer virus i Ålesund, og så lot jeg 120 forsider løpe over skjermen, og så spilte jeg melodien Take a look at the bright side of life. Og så gikk jeg og satt meg. Jeg kunne ha lyst til å gjøre det samme i dag, og så bare liksom presentert hva denne virkeligheten faktisk oppleves som, men så ble jeg fort med å si før jeg gir meg, det er at det som er litt synd, fordi at det er mye god helsejournalistikk i Norge. Det er det ingen som helst tvil om. Selv Dagbladet VG, selv en blind høne kan finne et frø, som det heter. Og da kan det av og til faktisk være veldig bra, men det drukner i dette tabloide, sånn som for eksempel dette da, jeg fant ut her. Den kom her for ikke så veldig lenge siden i en avis, lå da på Narvesen-kiosken. Det er altså overvekt, skade i hjernen, ikke sant? Det er noen av hver i salen som kan bli bekymret nå. Det står ikke alvorlig fedme, men det står overvekt, skade i hjernen. Så tenker du, ok, jeg må komme meg til doktor, men da kan Dagbladet fortelle samme dag at det burde du ikke.
For der kan du bli syk av vanlig medisin. Så det er et klassisk losing game vi snakker om her, ikke sant? Og når de følger da opp med for eksempel denne, den farlige flotten har våknet over en hel forside. Jeg trodde at dette var Jon Nesbøs siste bok. Altså, jeg trodde det var Harry Hole og det store flottmysteriet som kom. Bare for å si det helt til slutt, det er ja, vi har et flott problem. Vi har det. Men det fortjener altså en liten notis nederst på side 6, og ikke en krigsoverskrift over en hel forside. Om det kommer igjen nå, dere, jeg garanterer dere i løpet av en uke eller to, så har vi hele forsider om at flotten har igjen våknet. Har vi det nyhetsredaktør Frode Hansen? Du, vet du hva? Jeg så glad for å være her for å avkrefte en del myter nettopp rundt flott. Jeg kan begynne der. Vi har hatt 12 flottoppslag de siste 10 årene, og den første der du kom med der er fra, hvis jeg husker riktig, 8. april 2013. Ja. Vi har ikke hatt flotten første siden da. Så, men det oppslaget viste ja. Her i sted, det var fra tirsdager denne veka. Det var en veldig god sak som omhandlet bivirkningsrapporten i 2014, som omhandlet medisiner. Og når det gjelder antall helseoppslag, så blir jeg stadig overrasket over litt mangel på presisjon. Hvor ofte har vi egentlig helseoppslag? Jeg måtte bare gjøre en liten opptelling fra 1. mai i fjor til 1. mai i år. Av 303 aviser så har vi hatt 28 helseoppslag, helserelaterte oppslag. Snakker du nå på forsiden, snakker du om altså, så lenge det nevnt på forsiden, snakker du om hovedsak? Nei, hovedoppslag. Men det som det ganske mye det, altså. Det ikke så mye, 9%. Ja, men med over hele ja. Forsiden. Ja. Altså, grunnen til at vi skriver om helse er jo rett og slett at det offentlige investerer ekstremt mye i helse. Det en vesentlig del av folks liv. Det naturlig at journalister er opptatt av helsestoff. Og det kommer vi til å være fremover. Og, det vi, og vi har i tillegg ekstremt dyktige forskningsjournalister som jobber med dette stoffet. Men poenget, Frode Hansen, er vel at dere gjør pasientene sykere med å skremme dem med disse oppslagene? Jeg vet du hva? Jeg tror Skavlan og andre leger gir Dagblad og medier en litt for stor rolle i folks informasjonstilgang. Det er jo sånn at det er ikke Dagblad, VG eller mediene som er kilden til informasjon for pasientene. De fleste pasientene har googlet sin egen diagnose når de kommer til legekontoret. At de i tillegg får informasjon gjennom mediene er selvfølgelig naturlig. Men hvorfor har dere disse skremseloppslagene? Selger det bra? Vet du hva? Jeg kaller det ikke skremseloppslag. Jeg kaller det god helsejournalistikk. Og når det gjelder salg, så skal jeg, kan jeg få lov å avsløre en hemmelighet. Ja. Ja, vi lager første side for å selge også. Ja, ja. Det er ingen bombe. Men spørsmålet ditt, bare ja. Selger dette bra? Vet du hva? Jeg har ikke sjekket den første siden, men jeg tror den har solgt ganske bra. Men her er det en god helsesak. Det er bivirkningsrapporten. Det er hvorfor så er punktene er manglende legekunnskap, lite erfaring med nye medisiner, feil bruk og dosering. Dette er jo helseinformasjon til folk, hvorfor, hvordan du skal bruke medisinene dine. Og legene bør være glad for at mediene fokuserer på så mye på helsestoff. Jeg må bare nevne i forhold til den forsiden at vi har et stort problem i helsevesenet, og det er det som heter compliance, det vil si at pasienter faktisk tar medisinene som de har forskrevet. Og det er et stort problem at veldig mange eldre slutter å ta sine medisiner, og vi har ikke noe tall på hvor mange som faktisk dør av det. Men det er klart at denne forsiden her, hvor dør, ordet dør, er blåst opp 5 ganger mer enn alt annet, det gjør ikke akkurat at folk er villige til å kanskje ta medisinene sine mer enn de var tidligere. Men Frode Hansen, er journalister mer opptekne av original vinkling enn det saken egentlig handler om, sånn som både leger, sykepleier og publikum mener? Jeg tror mye av det vi snakker om nå baserer seg litt på gamle myter og såkalte vedtatte sannheter om løsalt press. Er det myter? Dette er ikke myter, dette er fakta. Dette mener både leger, sykepleiere og publikum passer. Vet du hva? De tallene her er egentlig bekreftelse på at vi har forskjellige roller, og det skal vi ha. Og vi har selvfølgelig en lang vei å gå for å oppnå, åpne for en forståelse av vår profesjon. Hva er det journalistene skal gjøre? Jeg tipper at spør du NAV eller Forsvarsdepartementet om tillit, så tror jeg vi får noe av de samme tallene. Og sånn skal det kanskje være. Mm. Så jeg vil heller utfordre legene til å si at har legene sett på seg selv? Altså legenes posisjon er jo trua fra alle kanter i forhold til tidligere. Dere eide sannheten om vår helse tidligere. Det gjør kanskje ikke det lenger.
Det, det blir, posisjonen blir truet av journalister som ber om innsyn, som løfter frem pasienthistorier av sosiale medier. Det er en helt annen hverdag når det gjelder legens posisjon. Har du tenkt på det? Har legen tenkt på sin egen rolle oppi her? Har legen tenkt på sin egen rolle? Legene er jo litt arrogante i form av Jørgen Skavlan. Det tyder jo den undersøkelsen på. Aarbrot nevnte et navn, Berg, som var professor i statsvitenskap, tror jeg. Han uttalte at legeforeningen er ingen yrkesorganisasjon, det er en sammensvergelse. Det er litt av hvordan man kan oppleve dette. Og i og for seg, jeg skal gi deg rett i noe av det du sier. Det er klart at vår hverdag er på mange måter truet i den forstand at vi forvalter ikke sannheten lenger. Men da vil jeg faktisk snu det rundt og si at det er enda viktigere nå enn noen gang at noen gidder å ta den jobben og forvalte det som er etterrettelig. Altså nå flyter det ut her, det er så mye energier her ute at vi trenger ikke 60 fast lyspærer snart. Det er altså så mye som skjer i den alternative bransje overalt at hvis vi trenger noen ting nå, så trenger vi leger som er helt fullstendig låst innen forhold til det som heter etterrettelig helseinformasjon og vitenskap. Du må kunne gå et sted, for du kan ikke gå på nettet. Du kan åpenbart ikke gå til avisene. Du er nødt faktisk til at legen skal ha den rollen. Og vi som leger, vi har, det var noen som skrev, det var en som sa at vi var på tide at vi gikk ned fra piedestalen. Tro meg, vi er på mange måter gått ned fra den piedestalen for mange år siden. Men vi tok med oss en ting ned som jeg synes er litt trist, og det kaller jeg positiv autoritet. Da mener jeg ikke å være autoritær, da mener jeg positiv autoritet, noen å stole på. Noen å tro på, ikke sant? Noen du faktisk vet at når du går til, så får du det som i hvert fall vi kaller er evidence-based, og ikke utflytende informasjon som ikke har dette tema. Nina Holpestad, du er altså fylkesleder for Sykepleierforbundet i Rogaland. Er kommunikasjon for dårlig mellom helsepersonell og journalister? Er det en av årsakene til mistilliten? Jeg tror, som Skavlan sier, at den er mange deler som gjør at det er mistillit mellom journalister og helsepersonell, og for min del da sykepleiere. Jeg tror overskriften som Dagbladet viste her, er det en av grunnene. For du kan si at vi kan uttale oss, og vi kan gi tilbakemelding og ha opplevd at journalisten har forstått det, men så gjør de noe på desken som vi ikke har kontroll på. Og det er helt, det er for jeg har forståelse på at de skal selge, og det er nok ikke myte. Det er nok helt klart en oppfatning blant våre grupper at en skal selge. Så må man tenke at ja, en skal gjerne selge, for det er det som dere lever av, det levebrødet deres. Men allikevel så skjer det et eller annet fra du har pratet med en journalist til det står på trykk. Noen ganger kjenner en seg igjen, og andre ganger ikke. Og det som også tenker jeg er et viktig moment, det er noe jeg har hørt på den delen av den forrige sesjonen her, men det at enkeltjournalister nå ikke lenger kan tematisere seg. Altså det å få en større forståelse av problematikken, av stoffet og sånn, ser vi i alle fall, nå kan jeg forholde meg til regionsavisene, at de blir mer, at de må dekke flere ting, og det gjør jo også at forståelsen for helsestoff blir mindre, sånn sett. Men når vi journalister kommer til dere som sykepleiere, så møter vi ofte en vegg. Dere vil ikke si noe. Hva er årsaken til det? Frank Aarbrot tok alle mine poeng, så han har egentlig svart mye på det. Men punkt 1, så tror jeg det er viktig å huske at det er en... Men hvordan opplever du det? Får du lov til å si det du vil? Ikke alltid. For leger og sykepleiere, får de lov til å snakke med journalister? Nei. Er det blitt strammet inn? Det er blitt absolutt strammet inn. På hva måte er det blitt strammet inn? Jo, jeg kan ta et eksempel. Vi skulle ha en reportasje hvor noen skulle uttale seg om aktivitetsplikten i sykehus. Det var ikke snakk om at de skulle rakke ned på sykehuset, de skulle gi en uttalelse i forbindelse med statsbudsjettet, for den var som kom, hvor en hadde åpnet for en mer fri aktivitetsplikt. Det var bom nei. Hvem som sa nei? Det var kommunikasjonsavdelingen. På sykehuset. Får dere seg mindre, uttaler dere mindre i dag enn før? De som får uttale seg stort sett av sykepleiere, det er de som har tillitsverv. De tør ikke røre oss. Men den ordinære sykepleieren, veldig sjeldent.
Hva med jordmødre? Hva med de ulike gruppene? Ja, da fikk jo to jordmødre I Østfold på pukken når de prøvde å si noen ting om et helt noe som var optimalt og som burde sies ifra. Vi jobber tross alt for samfunns penger. Vi jobber for pasienten. Det jo der vårt hjerte Og da må vi gi beskjed hvis det noen som ikke I orden. Og det med det at du da blir kalt opp på teppet hos direktøren, hører ikke hjemme noen plass. Men det vårt hjerte. Jordmødre I Vestfold, hva Vestfold var dette? Dette Østfold. Det var Østfold? Ja, sykehus Østfold. Sykehus Østfold. Ja. Ble kallet inn til direktøren fordi det hadde uttalt seg I en sak om generelle forhold? Ja, de hadde uttalt seg fordi de mente det at sånn så tror jeg bygningen eller var ikke sånn at det kunne få en god sikkerhet for de fødende. Og det gjorde at de da var negative til det. De skal jo ha bygd nytt sykehus, så det var nok ikke så kjekt. Og derav så fikk de kritikk for de hadde uttalt seg. Vi I første rekke vi for pasienten, og det de vi skal forholde oss til, og da må vi også få lov å uttale oss. Så denne her om at det er blitt vanskeligere å få tak I 32% av journalisterne føler det de siste 10 årene, så den stemmer med virkeligheten. Det under Bent Høie så det blitt mye vanskeligere å få uttale seg til media. Det riktig? Ja, jeg vil si ikke bare under Bent Høie, det var nok før den tiden. Nettopp. Ja. Hvordan det med jantelova I sykehusvesenet da, når du stikker det frem da, og når du uttaler det? Hva skjer da? Ja, den har nok vært større før blant min gruppe da. Men det klart det at vi gir et råd til alle våre før de uttaler seg. Sjekk at det for noen som kan være og heie på dem. For vi der, og vi heier på dem, og vi gir råd og alt mulig det, men vi ikke den som på vakt med dem neste dag. Så den heldigvis på retur. Men det nok noe selvjustis fortsatt. Og kanskje til tider mer fra leder enn det fra sine egne kolleger. Så det blitt strammet inn, lojalitetsplikten blitt strengere, og dere passer på hverandre. Jeg har inntrykk ofte av at når leger uttaler seg, så uttaler han seg ikke til pasienter eller publikum, men til andre kolleger, at han tenker på hva kollegaene vil si. Det slik, Skavlan? Jeg tror du helt rett I. Jeg tror det veldig sterkt sånt jantepreg. Vi litt lettere, for vi jo selvstendige, vi som I allmennmedisin, men på sykehusene det et veldig sterkt jantepreg. At du ender med å møte en vegg fordi man redd for at det man sier skal bli referert inn, og hvordan ser kollegene på meg og sånt. Ingrid Skogran, du hører jo til den veldig kulerte pressen, som stort sett skriver om ufarlige ting, eller også om farlige ting, men på en snill måte, vil enkelt si. Det de solskinshistoriene som ofte får plass. Det også kakeoppskriftet så jeg når jeg var inne og så på nettsiden til alle. Det var veldig slående. Det var kake, og så var det helse som gikk hand I hand. Og da sier legerne, dette jo uvitenskapelig, dette jo ikke seriøst. Eller? Nei, jeg ville bare først si det at det blir jo ofte henvist da til de tabloide avisene når det kommer til helseoppslag, men over 300 000 norske kvinner leser jo hver eneste uke alders, og helsestoff jo noe av det de vil ha aller mest av. Og vi har jo ikke disse skremselsoppslagene vi da, Skavlan. Vi fokuserer jo veldig mye på kvinner som har fått bedre helse, også via skolemedisin, nye skolemedisiner. Men det klart at vi fokuserer også veldig mye på kosthold. Skriver jo en del om helsekostmidler. Men også trim og trening og ting som kan, altså faktorer som kan være med på å gjøre folk friske. Men hvorfor det så stor mistillit da mellom helsepersonell og journalister når det har alders og sånne som da skriver så positivt og henter fram solskinnshistoriene? Veldig rart, for dette kjenner altså ikke vi oss så veldig igjen I. Vi opplever jo at det relativt greit å få både leger og sykepleiere og andre typer helsepersonell til å uttale seg. Men det klart at det handler nok først og fremst om at vi bedriver jo ikke helsejournalistikk kan si, med en samfunnskritisk vri. Vi forteller om kvinner som har fått bedre helse og som deler sine historier. Men når det sagt, så gjør vi jo dette på en seriøs journalistisk måte.
Og vi opplever derfor at vi har god tillit også blant stadig mer kompetente lesere. Fordi at folk flest har jo faktisk mer tilgang til helseinformasjon. Det på godt og vondt, men vi opplever at det også er veldig mye på godt. For det klart at dette jo krevende for legene å få pasienter inn på kontorene som har lest seg på forhånd, som er langt mer kompetente på medisiner, og som nok krever mer plass. Og så det en ting til som jeg kanskje aller mest opptatt av, og det den forebyggende delen av helsevesenet, som nok mange pasienter opplever blir borte hos fastlegen. Det ikke plass til å snakke forebygging, det ikke plass til å komme til fastlegen og si «Jeg opplever stadig tilbakevendende luftveisinfeksjoner, hva skal jeg gjøre for å forebygge?» Kan gå til Snåsamann. For kan... det skriver dere også om. Ja, det veldig sjelden. Eller alternativ medisin. Ja, det jo de deilige fordommene da, mot ukepresset. Som ja, er gode å meske seg i, men vi driver veldig lite på det. Altså. Ja, det at det blir litt, denne undersøkelsen forteller om denne mistilliten. Mm. At det dukker sånn ned i, om ikke nødvendigvis aller, så i hvert fall andre, dukker ned i denne alternative medisinen. Mm. Ja, da, og det klart at alt alternativ medisin ikke alternativ medisin. Altså, det ikke, alt ikke en kategori. Vi som sagt skriver veldig mye om mennesker som har gode effekter av kostholdsomlegginger. Igjen og igjen og igjen. Nei, faktisk. De samme pasientene har igjen og igjen og igjen har de kostholdsomlegninger. Ikke sant? Skavlan, det som er saken at i løpet av de 20 siste årene så jo utviklingen innen fedme i Norge, den jo katastrofalt dårlig, rett og slett. Nå det jo 1 av 5 voksne mennesker som lider av overvekt eller fedme. Og jeg sier lider av. For de har jo fulgt da, statens ernæringsråd. Og de rådene som de har fått sikkert hos fastlegen, spis sunt og motioner. Veldig lite konkret. Jeg vet ikke om du selv synes det har vært særlig vellykket? Jo. Jo. Godt spørsmål. På mange måter så har de jo det. Vi har hatt en hjertesykdom, altså frekvensen på hjertesykdom har falt som en stein i Norge de siste 20-30 årene. Altså som en stein. Sjansen for å overleve et hjerteinfarkt er nå 4 ganger hva det var. Men jeg, bare for å nevne det i forhold til den bransjen du da i kulørt presse såkalt. Nå skal jeg være litt forsiktig med tall siden jeg i denne forsamlingen, men vi snakket om dette for, jeg tror det ca. 10 år siden. Da var det identifisert i hjemme Norsk Ukeblad Alders. Jeg tror det var 20 jeg fikk liv i gavehistorier. Ok? Historier med han og hun med en blomsterbukett. Og ikke det en solskinshistorie? Vi blir jo skuldret fra negativt vinkel hele tiden. Oppgitt av norsk helsevesen, men de fikk råd og alt mulig. Liv i gave, klassisk. Så gikk man etter de 20 historiene, og før man kom etter så var 16 av de 20 døde. Ok? Da var 16 av de 20 historiene som ble identifisert, da var de pasientene døde. Så liv i gavehistorier jo relativt uetterrettelig. Ved siden av dette så representerer dere også det jeg kaller, altså, glatt hud, myke ledd og overskudd i hverdagen, journalistikken. Det er jo at du kan spise en kapsel Vita Pro som produseres på Slemmestad. Jeg må gjenta Slemmestad. Og så får du glatt hud, myke ledd og overskudd i hverdagen. Ikke sant? Men dere representerer det, og nå skal vi huske en ting. Det gjelder Dagbladet også. Dere kjører også, og dette jo i og for seg noe som annonsørene. Men for oss som da blar gjennom aviser eller ukeblader, vi greier ikke skille egentlig de signalene dere sender som på annonseside eller redaksjonelt. Dagbladet jo flotte til å lage disse more man, more woman, gudene vet hva dere ikke greier å selge av annonser. Det gir også det totale inntrykk av hva dere presenterer. Og da vi på det, ikke sant, far beyond etterrettelig. Dette her kritikken av oss stemmer jo med denne undersøkelsen her, som da viser da at 3% altså mer enn det god nøytral informasjon om saker og hendelser i helsesektoren, så mener bare 3% av legene at det er tilfelle. Altså det forteller om den mistilliten som er Frode Hansen. Ja, jeg bare lurer på om Skavlan egentlig har lest sakene. Om han faktisk har lest hva innholdet i sakene er. For fakta jo at vi gjør et svært grundig arbeid før vi publiserer. Våre forskningsjournalister svært kompetente. Og så det dette med kommersiell kvalitet, som en krevende balanse. Og vi kan tåle at ikke alle liker det vi gjør, kritiserer bildebruk, eller at vi skriver for mye om Alzheimer, eller magefett. Men dere skremer folk, det liksom...
du føler hele tiden, om ikke det flotten, så det bivirkninger, eller så det hjertekarproblem som kan oppstå. Det bare det former som... Som så sterk. Men sakene, hvis vi leser sakene, så vet vi, altså vi i Dagbladet tror ikke på Gud og mirakler eller kvaksalveri. Vår helsejournalistikk har en skolemedisinsk forankring, og den forskningsbasert. Vår journalistikk skal ha flere kilder, det skal være forskning som publisert i anerkjente tidsskrifter, vi omtaler sjelden dyre forsøk, og vi gir råd og veileder leseren i informasjonsjungen. Det det våre helsesaker omhandler. Har du lest sakene våre? Jeg synes du høres ut som en lege nå. Gjør det? Ja. Så fint. Det sier litt om kanskje yrkesgruppene er litt like. At når disse to møtes, leger og journalister som vet så mye bedre kanskje enn alle andre, så graver de skyttegraven med en gang. Jeg så i hvert fall i undersøkelsen at vi politisk ikke så fjernt fra hverandre, morsom del som ikke dere fikk se. Men for å si det slik, ja, jeg leser sakene, jeg interessert i dette, og jeg leser ofte sakene. Og det var derfor jeg begynte med å si at det faktisk også veldig mye god helsejournalistikk i Norge. Det begynte jeg med å si til deg. Men det jeg mener måten dere presenterer det på, sånn som da det Ariel viste her, med måten dere løser det på desken, måten dere bruker ingresser, måten dere pitcher dette her på leseren. Hvis du går inn i stoffet, diabetes som et eksempel, faktisk veldig mye bra helsejournalistikk i det. Men det blir litt grann, for det første så blir det fremtoningen, og så blir det overloaden. Ikke sant? At det altså så gjentagende. I Norge det, hvis du mann og får testikkelkanser i Norge, så sjansen 97% for at du blir kurert i norsk helsevesen. Okay? Og da litt følelsen at i stedet for at det kommer på forsiden, så står det liksom, hva med de tre siste prosentene? Det ingen som skal, altså vi ser hele tiden på det. Ofte på det negative når det gjelder dette her, i stedet for faktisk å løfte opp hvilket vanvittig flott helsevesen vi egentlig har. Er det slik, Frode Hansen? Vi har også hatt helseoppslag som er positive vinkler, bare for å si det. Men det klart altså... Men er det sånn, når Ahus behandler 600 000 pasienter, det går bra i 99% av tilfellene, så er det 1% av det 6 000, der det mange saker å presentere der. Er det deg som dominerer? Gir vi et feil bilde av det som mange kaller verdens beste helsevesen? Ja, det, altså, jeg tenker at det er jo ikke unaturlig at mediene løfter frem enkelthistorier, at mediene går på de enkelthistoriene. Og så kan det godt hende at vi må være enda flinkere til å løfte frem de positive historiene om norsk helsevesen, for det er utrolig mye bra. Og vi må, og jeg tror at vi kan bli flinkere til det, alle sammen. Det skal jeg gi Skavlan på rett i. Nina Holpestad, er det mangel på solskinnshistorie? Er det det som... gjør at vi har det inntrykk vi har av norsk helsevesen. Det nok gjerne det som gjør at den har et skjevt inntrykk fra helsepersonellens side i hvert fall. Når du nevnte forebygging, så har jeg lyst til å profilere helsesøstrene, for der går det 98% av befolkningen, og det gjerne derfor en ikke tenker i de baner. Ja, fastlegen har sin jobb i forhold til å forebygge, men de som gjør forebygging i en hovedsak, det er jo helsesøstrene i kommunehelsetjenesten, og de det som jo problematikken med forebygging, det er jo det at det vises ikke før om 20 år. Og det er gjerne ikke derfor, derfor er det ikke så spennende å skrive om det heller. Fordi at en må ha et så langt tidsperspektiv på det. Men hvis du ser antall barnevernssaker og så videre, så det er klart det at det legger en fokus på å blåse opp dette med helsesøstrenes funksjon i forhold til forebygging, så det er klart det kan også bringe flere mer solskinshistorier og sånn sett. Men hvordan skal vi få tak i solskinshistoriene når dere ikke får lov til å uttale dere? Da får vi jo selvfølgelig lov til å uttale oss. det så detaljerte disse restriksjonene at det som går bra for dere lov å fortelle om, men det som er behagelig for dere ikke lov å fortelle om? Nei, det helt riktig. Er det sånn? Ja. Hvem som pålegger det? Nei, men klart, jeg har ingen vanskeligheter med å få hverken en leder eller andre eller sykepleier til å stå frem hvis det er noe som er bra. Ingen vanskeligheter. Da springer sikkert kommunikasjonsavdelingen etter oss også for at dere må finne noen hvis ikke de klarer det selv. Det er ingen vanskeligheter. Så hvis jeg setter det på spissen, så er det faktisk sånn, ja. Men når jeg ser det her da, så sier det at mediene har egne oppfatninger om saker og ønsker å påvirke. Og da tenkte jeg, Frode Hansen, er det sånn, ønsker vi å påvirke, og hva ønsker vi å påvirke?
Ja, jeg ble litt overrasket over de tallene faktisk. At vi har egen oppfatning om saker og ønsker å påvirke. Ja, altså mediene ønsker jo å påvirke på lederplass, kommentarplass og så videre, men innenfor selve journalistikken, innenfor selve helsejournalistikken, så er ikke jeg enig i den påstanden. Men det det inntrykket som leger og sykepleiere har av oss, og at mediene da vil lage oppslag som kan selge, er heller ikke spesielt overraskende. 68% og 64% da er inne på det. Det er jo ikke sånn at vi kun lager oppslag for å selge. Vi lager også masse oppslag som vi vet ikke selger, men som er basert, basert på viktighetskriteriet. Lager du oppslag som du vet ikke vil selge? Som ikke vil selge godt, men som vil selge minus under snitt, som vi kaller det. Hva er viktighetskriteriet i Dagbladet? Vi har vunnet skup 2 år på rad. Apropos diskusjon om helsepersonell får uttale seg. Hvis det er jo en bekymringsfull utvikling vi ser nå innenfor flere sektorer. Jeg bare leser alle skup-rapportene hvor det er masse eksempler på trenering, hemmelighold, en hær av informasjonsrådgivere som ikke gir pressen innsyn i helt viktige saker som omhandler det norske samfunn. Det er snart et demokratiproblem. Er vi nå betrygget, Jørgen Skavlan, og vi hører Frode Hansen her i forhold til oppslag om helsestoff? Nei, jeg vil ikke si at jeg er betrygget, men jeg har lyst til å si at problemet blir litt tydeligere, egentlig. Fordi at det er klart at deres behov til å nå frem til fagfolk, det er blokkert fordi at vi opplever den virkelighetsbeskrivelsen dere lager som såpass tabloid negativisert, til dels uvitenskapelig, at dørene lukker seg enda mer. Så vi har jo åpenbart en svær utfordring med å greie å få dette til å fungere, fordi at hadde vi fått det til å fungere, så hadde jo dere representert en fantastisk arena for motvekten mot Ramalama-ding-dingen, og Hva er det for noe? Ja, det må du nesten gjøre. Ramalama-ding-dingen er alt det såkalt alternativet, da. Det kaller jeg Ramalama-ding-ding-greier. Altså, jeg blir ofte titulert som skeptiker når jeg foredrager sånt, og da sier jeg at det anser jeg som et stort kompliment. Okay. Noen må faktisk ta den skeptikerrollen og holde den, fordi at vekten den andre veien er mye, mye større. Men jeg sier at vi har et problem, fordi at vi kunne brukt hverandre så veldig bra, og vi kunne virkelig brukt dere som vår forlengede arm, og dere kunne fått informasjon fra oss på hva som var viktig. Så dette er jo faktisk noe å gripe fatt i. Men likevel så er det jo så mange kommunikasjonsavdelinger nå, at det skulle være mye enklere å få tak i disse historiene. Men jeg vil helt til slutt litt tilbake til dette med naturen hos journalisten og legen. Ja. Er dette på en måte personlig eller yrkesgruppe som eskalerer konflikter? Ja, sånne saker som den på Nordlandssykehuset er jo da blitt en berømt sak, ikke sant? Og dette er en veldig vond, veldig, veldig vond sak. Og en sånn sak, det former, den er med på å definere vår virkelighetsoppfatning av mediene. Og dermed så blir det igjen slik at veldig mye av den gode helsejournalistikken, den som er kanskje inne i avisen, ikke på forsiden, det du må gå litt i dybden for å finne, den forsvinner. Og så blir vi sittende igjen med denne type saker, og jeg kan se på mitt kontor for eksempel, vi er 9 leger. Og jeg har jo aldri hatt noe stort problem med å svare hvis et medie ringer hvis jeg vil det. Men jeg ser, hvis jeg ikke er der, og det ringer en avis som skal ha en kommentar på noe, det er ingen av mine kolleger som vil ta den telefonen. Det er ingen som vil ta den telefonen. Og det er fordi de ikke er bekvemme i situasjonen. De er redde for hva som blir trukket ut av den dialogen som kommer. Så det er klart at dette her ville jo ikke vært slik hvis de opplevde at dette var et fantastisk fint sted å formidle det vi driver med. Journalisten går i forsvar, legen går i forsvar. Konflikten eskalerer. Om det også er like politisk, det skal vi få Frank til å fortelle mer om når han forteller om Stortinget til helsepersonell og journalister. Tusen takk til panelet. Ja. Da satser jeg på at vi er koblet på. Jeg vil kanskje komme med en liten kommentar mens jeg venter på at jeg har kommet skjermen på. Det er jo slik at vi samfunnsforskere befinner oss mellom filologien og realfagene.
Og det gjør jo på en måte journalisten representerer filologien og medisinen representerer realfagene. Så jeg har jo da liksom to bønner, i hvert fall min konklusjon av den debatten vi nettopp har hørt, er jo det at det ville vært veldig fint om, hvis man glir opp kampen mot desken, men den journalisten som skriver helsestoffet, så synes jeg det helt ok å skrive en artikkel om bivirkninger av medisin, vaksine mot meslinger. Men der finnes jo det tall fra medisinstatistikk som viser hva sannsynligheten for slike bivirkninger er. Jeg synes at når man skrev en artikkel om bivirkninger og meslinger, så bør det stå en liten tabell fra den medisinske litteraturen om hva sannsynligheten for disse. Og så bør det stå en spalte ved siden av om bivirkningene av å ha meslinger. Hva sannsynligheten for hjernehinnebetennelse? Hva sannsynligheten for død? Hva sannsynligheten for blindhet? Det vil antagelig gjøre at vi ikke fikk denne latterlige situasjonen i Vesten nå, og at vi er ferdig med å få meslingepidemier, som langt på vei er medieskapt. Fordi at mediene ikke har gitt den statistiske informasjonen som finnes i litteraturen. Du må gjerne utbrede deg på spaltemeter med din teologiske kunnskap som journalist, men du må jo kunne gjengi tall. På den andre siden så mener jeg jo at helsepersonell bør være mye mer aggressive i forhold til kampen mot denne forferdelige munnkurven, ulovlige munnkurven. Og at man kanskje bør oppmuntre folk til å, i helse, spesielt leger, til å stå frem i media. Vi har jo det samme problemet på universitetet. Det er ikke alle universitetsprofessorer som er villige til å uttale seg til pressen heller. Men vi må komme frem i samfunnet, for ellers overlater vi det til kvaksalverne og rammer bare ding-ding-folkene, som ikke er redde for å gjøre det. Og jeg vil jo mye heller uttale meg som professor i sammenlignet politikk, at en eller annen BI-type med ledelseskurs skal stå frem i uttalelse. Vel, tilbake til stortingene våre. Vi kan jo begynne med de da. Journalistene er storting. Ikke så veldig stor overraskelse av folkens. Det er fremdeles rødt. Arbeiderpartiet kan riktig nok ikke danne regjering alene. Men hvis vi ser på utviklingen over tid, så ser vi jo da at det er den samme tendensen til rød-grønn vekst og nedgang. Men legg merke til at Miljøpartiet De Grønne nå er blitt et rimelig stort parti blant journalistene. Det ser vi jo her. Miljøpartiet De Grønne har faktisk 23 mandater. Omtrent det samme som Fremskrittspartiet har i det virkelige Stortinget. Ser vi på redaktørene, så er jo de er en ren Arbeiderparti-regjering. Og Miljøpartiet De Grønne har 9 representanter, men der er jo Venstre og Høyre fremdeles sterkt. Liksom ånden fra den gamle avisstrukturen sitt henger i veggene på redaksjonslokalene. Endringen i redaktøren er heller ikke dramatisk. Den er ikke så dramatisk som blant journalistene, men det følger jo liksom det mønstret vi har sett. Velgende storting, det har vi mer enn nok vanlige gallupper for, men våre målinger viser i grunn det samme som de andre målingene viser, en viss fremgang for de rød-grønne. Det som er interessant er jo helsepersonellet. La oss nå ta og kikke litt på legenes storting. Hvis bare leger hadde stemmerett, noe som ville passet legene fortreffelig. Vi hadde fått et medisinokrati. I medisinokratiet så ville vi hatt en veldig spesiell situasjon. Arbeiderpartiet ville fremdeles vært det største partiet. Høyre ville vært betydelig. Fremskrittspartiet ville ikke eksistert. Derimot De Grønne ville vært betydelig. Venstre ville vært tredje største partiet. Og så har vi disse reservasjonsrettslegenes liste ville fått 9 representanter. Så det er jo i og for seg et interessant bilde av at legene er fordelt med en veldig sterk, skal vi si, sentrumsfaktor. Det synes å være velgere som i større grad enn de fleste profesjoner søker mot sentrum, men også imot høyre i ganske stor grad. Sykepleierne derimot, det er en skikkelig rød gjeng, altså. Den enkle kristne jenta fra Vestlandet med et kall synes ikke å være spesielt representative for sykepleierne lenger.
selv vår utmerkede representant for sykepleierforbundet her snakket rogalandsdialekt, så betyr ikke det at det er det som er representativt. Altså, de er rimelig blodrøde, sykepleierne. Og det er jo også interessant at det er andre partier som bortimot ikke finnes, altså et parti som Senterpartiet for eksempel er fraværende, Fremskrittspartiet finnes ikke. Men det som jeg har hatt litt glede av å kikke på, det er jo å foreta følgende resonemang. Hva hvis vi hadde to storting, sykepleierstortinget og legestortinget? Og så ser vi på mandatforskjellen i det Norge der bare legene hadde stemmerett, og i det Norge der bare sykepleierne hadde stemmerett. Hva hadde vært forskjellene på de to stortingene? Og det sier kanskje noe om, kanskje det sier noe om sosial klasse, kanskje det sier noe om andre ting, jeg vet ikke. Men her er mandatforskjellene mellom legers og sykepleieres storting. Blant legene, i legenes storting ville Høyre 23 flere mandater enn de ville fått i sykepleierens storting. Venstre ville ha 16 flere mandater enn i sykepleierens storting, og Miljøpartiet De Grønne 6 mandater flere. I sykepleierens storting ville det vært Kristelig Folkeparti hatt 7 flere mandater enn i legenes storting. Arbeiderpartiet ville hatt 32 flere mandater enn i legenes storting. SV ville hatt 5 flere mandater enn i legenes storting, og Rødt ville til og med også hatt 1 mandat flere. Altså det er en veldig klar, borgerlig, sosialistisk fordeling når det gjelder mandatfordelingen i legenes og sykepleiernes storting. Sykepleierne er altså rødere enn legene. Det er jo litt interessant å legge merke til. Er det bare lønnsforskjellen som gjør seg gjeldende? Hva er grunnen til det? Jeg ser jo for så vidt at Kristelig Folkeparti står litt sterkere i sykepleierens storting, men det er jo først og fremst at vi antagelig har opplevd en, jeg pleier å si, en Lise Bergenheim-revolusjon blant sykepleierne, som fremdeles preger at dette er et rimelig radikalt miljø vi snakker om når vi snakker om norske sykepleiere. Ellers vil jeg kanskje avslutte med å komme med den bemerkning at legene mener at man har svekket sin status i samfunnet. Nå har jo jeg vært vant til å se på historien i 200-årig perspektiv. Og i dette 200-årige perspektivet, selv om jeg nå bare har 2 minutter igjen og ikke 200 minutter igjen, så er det jo nevnt at for 200 år siden så sto kampen mellom presten og legen i bygdene. Den moderniserende, verdslige, drikkende sognepresten, legen og sognepresten som var den motsatte, som kjempet om menighetens sjel. Med moderniseringen i de 200 årene, så har nok legen vunnet over presten i vårt sekulariserte samfunn. Definitivt. Legen har slått knockout på presten som autoritetsfigur. Men det kom en nisse med på lasset, og den nissen er troen på det evige liv. Den har legen nå overtatt fra presten. Takk for meg.